La meg starte med å takke for et viktig tema, og et viktig tema som egentlig burde engasjere veldig bredt også her på huset. Svaret på å skape trygghet og forebygging av utenforskap tilligger ikke et enkelt samfunnsområde. Vi er alle hele mennesker og lever livene våre på en rekke ulike arenaer. Og derfor er det viktig å ha fokus på å bygge ned mange av de vanntette skottene eller siloene, og i større grad evne å se helhet. Eller sagt på en annen måte, la oss utvikle morgendagens politikk med utgangspunkt i menneskene i stedet for i systemene. Det er en rekke statistikker som gir oss et faktagrunnlag som vi må ta med oss når målet er å skape et mer inkluderende samfunn for de som vokser opp. SSB skrev i mai i år at andelen barn mellom 9 og 15 år som har brukt kino, bibliotek, teater og museum har gått kraftig ned fra 2016 til 2021. Ungdata viste i sommer at rundt 50% av de unge deltar i ulike fritidsaktiviteter, men at andelen har vært synkende over tid. Og i august kom SSB med tall som viser at 170 000 ikke har råd til å delta i fritidsaktiviteter. Og til sist vil jeg trekke frem Telemarksforskning, som i høst har gjennomført en undersøkelse hvor 204 kommuner har svart, og nesten 4 av 5 kommuner sier at kulturdeltagelsen har gått ned de siste 2 årene, og at det særlig er barn og unge som har falt ifra. Frafall fra nettopp fritidsaktiviteter, kulturaktiviteter og andre fellesarenaer er alvorlig og kan få store samfunnsmessige konsekvenser. Og vi bør særlig være bekymret for barn og unge som denne debatten handler om. Disse arenaene har en samfunnskraft som bidrar til å bygge nettopp de gode, trygge lokalmiljøene, og som står for de viktigste sosiale møteplassene i de unges fritid. Det er også mye kunnskap fra de unge selv som fortjener å bli løftet frem, og la meg få trekke frem et eksempel fra Asker kommune. Der står 11% av ungdommen mellom 16 og 25 utenfor arbeid eller utdanning. Og til tross for at dette er en lavere andel enn i veldig mange andre kommuner, så tar de allikevel utfordringen på alvor. Og i begynnelsen av november så inviterte de ungdom, politikere, fagpersoner og aktører i lokalsamfunnet til å se hvordan de sammen kan bidra. Og noen av innspillene som de der kom frem til var behov for mer samarbeid og kunnskap på tvers av virksomheter og mellom de ulike aktørene, en inkluderende praksis og arenaer som gir rom for alle, og hvor alle opplever både å bli hørt og høre til, styrke medvirkningen fra de unge og bruke de som ressurser, styrke arbeidet med overganger for å skape helhet i oppvekst- og læringsløpet, og voksne og tjenester som vektlegger å lytte, bygge relasjoner og ha tro på de unge og deres familier som er i utfordrende livssituasjoner. Med andre ord nok en bekreftelse på at de vanntette skottene må rives ned. Kronprinsparets fond hadde nylig et fremtidsmøte hvor budskapet fra ungdommen som deltok ble tatt godt imot av KS. Oppsummert ønsket de mer guttastemning som gir gutta nødvendige fellesskap, et psykisk førstehjelpsskrin og en russetid som inkluderer alle. Og på deres 10-punktliste kunne vi også lese ønsker om fadderordning i overgang til videregående utdanning, flere gratis lavterskeltilbud og bedre kjennskap til fritidstilbudet ute i kommunene. Det som er påfallende i de første innleggene i denne debatten var jo at det var statsråden som gjemte seg bak at det var så mye annet man måtte prioritere å bruke pengene på, noe vi selvfølgelig alle er enig i, at vi har lagt en pandemi bak oss og står i en utfordrende situasjon akkurat nå. Men da er det også naturlig at representanten Jønnes for så vidt løftet frem et tiltak som oppløsning av fylkeskommuner, som noe regjeringen har valgt å prioritere å bruke penger på. Det er over et år siden Høyre gikk ut av regjeringen og Arbeiderpartiet og Senterpartiet overtok. Og det har dessverre vært et år med nedprioritering av frivillighet for veldig mange barn og unge. Og det er en trend som må snus, og det må vises politisk vilje. Og da holder det ikke for eksempel å forlenge fritidserklæringen og kun følge den opp med gode ord. Skal vi jobbe godt på tvers av sektorene for å sikre at flere barn og unge inkluderes, så trenger vi handling. Og det haster, og vi må rive de vanntette skottene.